Da. Har vi advart dere. Sant? Og da er vi på. Og temaet da er hvordan kan vi analytisk finne at den løsningen vi nå viste på figurene samsvarer med det analytiske problemet, at vi etablerer begrepsapparatet bare tett den på hele skjermen. Sett den inn sånn at jeg har hele skjermen, tror du ikke det? Det går når jeg zoomer, skjønner du. Ok. Nei, men... Nei, men vi greier det. Dere ser det. Da tar vi det derfra. Da har dere problemet, og dette er da et fundamentalt problem i all pristeori. Ingen slipper unna dette perspektivet når du stiller spørsmål, hva er optimale priser? Da har vi definert det samfunnsøkonomiske overskuddet, SO. Det er lik konsumentoverskudd pluss produsentoverskudd. Det er den øverste linjen, 4-1. 4-2, der definerer vi konsumentoverskuddet. Det som står der, på venstre konsumentoverskudd, på høyre siden, det første leddet der, det er PX, er da etterspørselskurven. P er lik PX, det er den maksimale betalingsvillighetskurven. Og det som står der er da arealet under etterspørselskurven fra 0 til x1. Så det er bare å beskrive at arealet under etterspørselskurven, px, fra 0 til x1, det beskrives da som ledd nummer 2. Og det er det vi gjennomgikk nå i figurene. Det er disse gråe, flotte figurene, eller flotte arealene under etterspørselskurven. Her er det nå bare skrevet på generell form. Ja. Arealet under etterspørselskurven. Minus P gang X, det er det du faktisk betaler. PX er det du betaler, ikke sant? Så derved er dette akkurat det samme som det skraverte, som er over prislinjen. Over prislinjen. Så dette er den generelle måten å beskrive trekanten, som var konsumentoverskuddet. Ja. Så det er ren matematisk beskrivelse av den trekanten på konsumentoverskuddet. Tilsvarende, produsentoverskuddet er da lik inntekten, PX, minus samlet kostnad av X. CX. Så det er da dekningsbidraget, det du har igjen av inntektene dine til å dekke kapitalutlegg. Ja. Det som er igjen, etter at det er dekket opp for alle de marginale, variable kostnadene. Og så er da lenger ned, det samfunnsøkonomiske overskuddet litt lenger opp. Det er da å sette inn 4-2. Da er vi nede i 4-4, ikke sant? 4-2 er da det første leddet etter likhetstegnet. Samfunnsøkonomisk overskudd er lik først arealet under etterspørselskurven minus PX, det er det du faktisk betaler. Så de to første leddene er konsumentoverskuddet, og de to siste leddene, PX minus CX, er produsentoverskuddet. Så ser du at PX, det står der to ganger. Det ene med minus foran, det andre med pluss foran. Så det eliminerer du. Så har du da til samfunnsøkonomisk overskuddet er arealet under etterspørselskurven minus kostnadene.
så maksimerer vi det. For nå skal vi finne frem til hvilke priser er det som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Da deriverer vi førsteordensbetingelsen lenger ned med hensyn på x. For da skal vi finne den verdien på x, og dere husker fra figuren x1, vi skal finne den verdien på x som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Og kjenner vi x, volumet, så kjenner vi også p, den faktiske prisen. For pris er lik p av x, og er x gitt, så finner vi også prisen. Så da deriverer vi den funksjonen 4,5 med hensyn på x, og da er det første leddet, som er det første leddet i 4,5, som er funksjonen i arealet, den deriverte av den er det samme som px. Det følger derivasjonsreglene. Så den deriverte av arealet i formel 4,5 av arealet under px fra 0 til x1, den deriverte av den er px. Det er liksom ren matematikk fra derivasjonsreglene. Minus den deriverte av cx er da grensekostnaden, ikke sant? C derivert x. Den deriverte setter vi da lik 0. Så finner vi at vi maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet når prisen px eller der hvor betalingsvillighetskurven px akkurat er lik grensekostnaden, der hvor disse kurvene skjærer hverandre. Når px er lik marginalkost, der har vi da maksimert det samfunnsøkonomiske overskuddet. Der hvor disse kurvene skjærer hverandre, maksimeres det samfunnsøkonomiske overskuddet. Da har vi også etablert grunnleggende at den optimale prisen er da hvor vi har P, pris, er lik marginalkost. Og så er den siste linjen, for å være helt sikker på at dette er et maksimum, så er det fordi at vi har stigende marginalkostnadskurve og fallende betalingsvillighetskurve, så vil vi se at annenordensbetingelsen er oppfylt for at vi har et maksimum. Derved så har vi etablert kriterier for optimale priser. Px er lik c derivert x grensekost. Pris er lik marginalkost. Det er da den analytiske versjonen av akkurat det samme. Går du tilbake til figuren? Nei, ikke den. Den som er over. Den. Det vi nå lærte oss fra matematikken, det var at når vi skal maksimere det samfunnsøkonomiske overskuddet, så finner vi det der hvor kurven QS, som er betalingsvillighetskurven, P av X, skjærer grensekostnadskurven, og der hvor vi har prisen P og volumet XN, der har vi da maksimert det samfunnsøkonomiske overskuddet. Det er fra og med nå definisjonen på samfunnsøkonomisk optimale priser i transportsystemet. Når pris er lik marginalkost,
Og det volumet som da tilfredsstiller det kravet, X1, det er da det riktige transportvolumet i et hvert transportmarked. Det er ingen andre priser eller transportvolum i denne verden, som vi har definert her, som gir et høyere samfunnsøkonomisk overskudd. Det var grunntrinnet fra velferdsteorien, når vi da har definert betalingsvillighetskurven, den fallende etterspørselskurven, marginalkostnadskurven, den stigende tilbudskurven. Da har vi definert hva som er optimum. Så går vi til den andre delen av verden, og det er neste. Hva er det nå som gir en løsning som tilfredsstiller kravet til velferdsoptimum? Finnes det nå et markedssystem, et transportøkonomisk marked, som realiserer dette markedsmaksimum? Hvordan finner vi frem til en måte akkurat å få produsentene til å produsere X1 og få prisene til å bli akkurat lik P, sånn som i velferdsoptimum? Da begynte vi dette kurset med etterspørselskurven, som er det neste. Da lærte vi i del 1 at etterspørselskurven, når konsumentene maksimerer nytten under en gitt budsjettskranke, så vil etterspørselskurven være en fallende kurve i PX-diagrammet. Dette er da etterspørselskurven. Denne kurven, som nå er etterspørselskurven, er også den samme som den maksimale betalingsvillighetskurven. Ja. Så det vi utleder som etterspørselskurven sammenfaller da i vår sammenheng med den maksimale betalingsvillighetskurven. Går du lengst til venstre, så finner du de med aller høyest betalingsvillighet. Og det er de første som melder seg i markedet med behov for å kjøpe transportmengden, som da er dyr. Så melder det seg flere og flere i markedet, jo lavere prisen er. Ja? Så dette er etterspørselskurven. Ja? Den lærte vi. Og det er da den samme. Alle konsumentene maksimerer nytten for en gitt inntekt. Og så maksimerer du alle de summerer du alle de individuelle etterspørselskurven, så får du samfunnets etterspørselskurve som samsvarer med den maksimale betalingsvilligskurven som vi tegnet i forrige time. Ja. Så går vi til det vi lærte i del 2. Da lærte vi tilbudskurven. Husker dere? Det var når alle produsentene minimerer sine kostnader utifra gitt teknologi, så gir den kostnadsminimerende atferd en grensekostnadskurve. Grensekostnadskurve. Og så lærte vi når vi da har et marked hvor prisen er utenfra gitt, så vil alle produsentene bevege seg langs marginalkostnadskurven. Så for en gitt pris, så definerer marginalkostnadskurven hvor mye som blir produsert. Og da har vi også definert tilbudskurven. Det gir for enhver pris for den rasjonelle, kostnadsminimerende produsenten nøyaktig hvor mye han vil produsere,
summen av alle kostnadskurvene fra hver produsent summeres, så finner du marginalkostnadskurven som faller sammen med tilbudskurven. Det var trinn 2. Trinn 3. Simsalabim, så setter vi de to kurvene sammen. Vi setter sammen etterspørselskurven og tilbudskurven. Da har vi samfunnets samla etterspørsel etter transport, som er x er lik EP, etterspørselskurven. Så har vi tilbudskurven, som er stigende. Nå har vi da et transportmarked hvor tilbyderne tilbyr og etterspørrerne etterspør. Så lager vi noen forutsetninger. Går vi på det neste? Da karakteriserer vi markedet vårt. Kritiske forutsetninger. Da antar vi nå, som i oppgaven deres, at vi har mange aktører som tilbyr. Ja. Og så er det fri etableringsrett. Jeg skal komme tilbake til betydningen av det. Så er det konkurranse mellom tilbyderne. Så bare de som er kostnadseffektive overlever. Tilsvarende som vi lærte fra anbudskonkurranse. Så da konkurrerer de vekk alt det som er dødflesk. De som ikke er gode nok, de går konkurs. De gjenværende, det er de som er kostnadseffektive, mestrer å produsere kostnadseffektivt. Så derved fungerer da tilbudskurven som og en seleksjonsmekanisme på det at når du sitter med den marginalkostnadskurven, så sitter du med da den tilbudskurven som allerede har ivaretatt at du produserer på den mest kostnadseffektive måten. Ja. Så antar vi at aktørene er rimelig godt informert. Det betyr at du har rimelig god informasjon om hvem som tilbyr hvilke goder til hvilke priser til hvilken kvalitet. Sånn at hvis dere er i oppgaven igjen, så er det sånn at transportøren, godseierne, vareeierne, de er da godt nok informert til å vite hva er prisen med å transportere med bil, alternative transportbyråer med bil, og hva er prisen med å transportere med båt, alternative båtløsninger. Så å være godt informert, det betyr at brukerne vet nok om prisene, og de vet nok om kvalitet, sånn at de vet hva de velger. Så kommer en forutsetning som vi skal løsne litt på, men i denne forenklingen så antar vi da at transporttjenesten er rimelig homogene. Om du flyr med ett flyselskap, er ett fett, så må du fly med et annet. Vi antar at det som teller, det er hvem er billigst. Du flyr med de billigste. Ja. Og så antar vi at grensekostnadene avspeiler alle relevante økonomiske kostnader for velferden. At de kostnadene vi har med her, det er de kostnadene vi skal bry oss om. Så har vi mange aktører, og det er lett å etablere seg. Har vi god konkurranse mellom aktørene, og alle opptrer så prisene er gitt utenfra. Det betyr at når alle opptrer som prisfaste kvantumstilpassere, så betyr det at alle er så små at ingen føler at noen har makt over prisene. Da tar de prisene som er gitt. Pris per tonnkilometer
er definert, og alle opplever at den kan ikke påvirke. Den er gitt utenfra. Og hvis alle har gått informert, rimelig og marine goder, så er det nok til at vi da ender opp med at i et desentralisert marked, så gå tilbake til figuren, så vil konkurransen drive frem en pris som er P1, X1, nøyaktig der hvor etterspørselskurven skjærer tilbudskurven. Så under de forutsetningene, konkurranse, det er godt informert, mange aktører, så er det en dynamikk i markedet, som er deregulerte markeder, hvor prisene da gjennom konkurransen konvergerer mot det som her er P1. Hvordan kan jeg se det? Hva skjer hvis prisen er høyere? Ser dere, får dere en linje som ligger over P1. Trekker dere den linjen, da vil dere se at da er tilbudet større enn etterspørselen. Hva skjer da? Når tilbudet er større enn etterspørselen, så kommer det mer ut enn etterspørselen vil ha. Da presses prisene nedover, helt til tilbudet er lik med etterspørselen, og det er i punktet P1. Hva hvis prisene er for lave? Så trekker du en linje under P1. Hva skjer der? Hvis prisene er under P1, så blir etterspørselen over tilbudet. Hva skjer når etterspørselen er over tilbudet? Da bys prisen opp. For da er det et etterspørselsoverskudd. Og det vil jeg gjøre helt til du er tilbake igjen til PNX-en. Så likevekt i dette markedet er sånn at prisene innstiller seg da på PNX-en med god informasjon, god konkurranse, så vil desentraliserte markeder generere likevekt hvor tilbyderne får kjøpe akkurat så mye de vil ha til den gjeldende prisen, og tilbyderne selger akkurat den mengden de selger til den gjeldende pris. Da har vi markedslikevekt. Ser dere nå noe forunderlig med denne figuren? Akkurat den samme løsningen der hvor etterspørselskurven skjærer grensekostnadskurven PNX1, der hadde vi maksimert det samfunnsøkonomiske overskuddet, og den enkle tilnærmingen til å gjøre det, det er at hvis vi nå lykkes med å lage desentraliserte markeder med mange aktører, mange kjøpere, og så sørger vi bare for at de konkurrerer effektivt i markedene uten hindringer, så finner aktørene selv frem til akkurat den prisen, den produserte mengden, som maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Så i denne verden så er desentraliserte markeder i stand til å finne den prisen som vi viste ga den optimale prisen, og vi produserer mengden X1 som maksimerte det samfunnsøkonomiske overskuddet. Da husker dere at dynamikken for å si hva som var maksimerte velferden, da gikk jeg over X1 og under X1, og så viste vi at punktet X1, da hadde vi maksimal velferd. Nå var dynamikken i markedet, da var det pris over eller pris under, da kan du si at prisene er markedets informasjonsbærer. Er prisene for høye, så får du et overskuddstilbud, og prisene presses nedover. Er prisene for lave, så får du en overskuddsetterspørsel, og prisene presses oppover. Så sånn sett så fungerer prismekanismen
til å søke frem til i desentraliserte markeder den løsningen som ga den maksimale velferden. P1, X1. Ja. Hva mener du med desentraliserte markeder? Når jeg sier desentraliserte markeder, så er det da myndigheter som før satt og drev flyselskap. Ja. Går vi langt tilbake i tid, så var nesten alle land med i ett flyselskap, som var et statlig flyselskap, som måtte etter SAS, eller det måtte Air France, eller det er, ikke sant, et brittisk. Da er det staten som eier flyselskapet. Og så tilbyr de da flytjenester til brukerne sine. Før var det staten som drev, eller det offentlige drev og eide bussene. Det var stat eller offentlig som eide fergene. Og går vi langt tilbake i tid, så hadde vi heller ikke desentraliserte godsmarkedet. Etter hvert, i alle land over hele verden, så har da statlige regimer lukket øynene, og så har de sagt, nå skal vi bruke markedsmekanismen. Nå lager vi desentraliserte markeder med å si at vi overlater til private eiere, eller det kan også ofte være offentlige eiere, med mange nok tilbydere, og det er det jeg mener med desentralisert. Det er ikke en sentral enhet som bestemmer hvor mye du skal produsere. Det var det et regime, når vi går langt tilbake i tid, som gjorde, som holdt på veldig lenge. Det russiske regimet, det bestemte alt i femårsplaner. Og så gikk det veldig gærent. De fikk det ikke til. Og da var den siste skansen røket. Siden det så har alle land lett etter den løsningen som står i 4.8. Det er da med desentraliserte markeder, så er det å si at i stedet for at du har en statlig, sentralisert enhet som produserer, så desentraliserer du ansvaret til enkeltbedrifter som konkurrerer. Busselskap, fergerederi, flyselskap, godsselskap, shippingselskap. Alle disse er nå i såkalt desentraliserte markeder. Og med desentralisert så betyr det at du desentraliserer fra offentlig kontroll til å overlate det til produsenter som er overlatt da til å tilby i konkurranse med andre aktører. Så da desentraliserer du dette markedsaktørene. Det gjøres da i transportsektoren gradvis i alle land for å utnytte fortrinnet med det å gjøre det i markeder kontra det å gjøre det i sentraliserte løsninger. Og så kan noen spørre, ja, hvorfor kan vi ikke fortsette å gjøre det i sentraliserte løsninger? Og da viser all erfaring at den mangel på konkurranse skaper noen insentivproblemer som gjør at du i mindre grad får frem effektiv produksjon. Desentraliserte markeder og konkurranse er et middel til å presse frem de mest kostnadseffektive transportørene. De som ikke er kostnadseffektive, de går konkurs. Det overlater du også til desentraliserte markeder. Så møtes da aktørene da med at noen vil selge noe, og noen vil kjøpe en transporttjeneste. Og det å kalle det for desentraliserte markeder,
Det betyr at myndighetene definerer rammebetingelsene. Vi stiller flyplasser til DISP, som de må betale landingsavgifter for. Det er et offentlig ansvar med flyplassene. Og vi skal komme tilbake til det, hvorfor det er et offentlig ansvar senere. Sånn. Og da er da selve produksjonen av transporttjenester alle steder noe som overlates til desentraliserte markeder. Og gitt at vi får det til, så har dette noen gode egenskaper. Da skal vi se på den neste figuren, som var den nye du fikk. Nå skal vi knytte oss an til den forrige forelesningen. Kjenner dere igjen den venstre kurven? Ser dere da først den røde kurven som går fra 0 opp til P0? Ja. Det er da når prisen er lavere enn gjennomsnittskostnaden. Så starter da denne bedriftens tilbudskurve videre i det som er definert som grensekostnadskurven. Det var den røde, husker dere den? Grensekostnadskurven. Det er da denne bedriftens tilbudskurve. Nå er vi for en enkel bedrift. Ja. Og så har du den vi kalte for average total cost. Det er den U-forma gjennomsnittskostnadskurven. Ja. Som da er gjennomsnittskostnadene for denne transportbedriften, som først faller, og så stiger den. ATC. Så her har vi da bedriftens marginalkostnadskurve og bedriftens gjennomsnittskostnadskurve. Så er denne bedriften såkalt prisfast kvantumstilpasset. Da er prisene gitt utenfra. Dette er en liten godstransportbedrift som ikke har markedsmakt og opplever at prisen er gitt utenfra. Ja? Da er prisen gitt P1. Ja? Når prisen er P1, hvor mye produserer denne bedriften? Altid der hvor pris er lik marginalkost, der maksimerer bedriften profitten. For prisen, det er jo grenseinntekten, for prisen er, ikke sant, utenfor gitt. Produserer du en ekstra enhet, så får du alltid inntekt P1. Det er marginalinntekt. Og alle aktørene produserer alltid de volymene som er sånn at marginalinntekt er like marginalkost. Når prisen er P1, så produserer bedriften mengden Q1. Ja? Med å maksimere profitten. Prisen er da utenfor gitt P1. Trekker dere da den kurven Q1 opp fra Q1, der hvor den skjærer gjennomsnittskostnadskurven, så er det ATC-en. Ja. Da vil dere se at prisen P1 er høyere enn gjennomsnittskostnaden. Hva gjør denne bedriften da? Da har de en profitt. Så denne bedriften har da en profitt som er det røde arealet. Den tjener mer enn til det å dekke de totale kostnadene. Så det betyr at her har de fått en pris som gir ren profitt. Den prisen er bestemt i et marked.
Går dere over på høyre siden, så har dere speilbildet av det vi gikk gjennom. Da er alle enkeltbedrifters på venstre siden tilbudskurver summert opp til samfunnets tilbudskurve. Så har du samfunnets etterspørselskurve. Og da finner du pris der hvor tilbudskurven skjærer etterspørselskurven. Ja. Da er likevekten her P1. Hver enkelt bedrift produserer en liten Q1. Men når du har addert alle tilbudskurvene til samfunnets tilbudskurve, så produseres det volym Q1. Og den P1 er den du finner igjen på venstre siden, som er markedets likevekt. Og her lever vi da i et system som er sånn at vi akkurat får markedets likevekt, hvor prisen klarerer markedet, og vi produserer Q1, som vi da har vist er det som maksimerer velferden. Så er det et genialt moment igjen. Og det er, hvorfor lærte vi det da om langtidsmarginalkost? Husker dere? For hva tror du er markedets svar hvis det er en ren profitt i dette markedet? Når vi har forutsatt at her er det ingen etableringshindre, og hvis den bedriften tjener penger, så kommer det en ny. Så etableres det en ny bedrift. Og de bedriftene driver og etableres helt til renprofitten er borte. Så i et marked uten etableringshindre, hvor det i på kort sikt kan være renprofitt, så vil entry medføre at du etter hvert etablerer flere og flere. Så får du et skift utover i tilbudskurven inntil du har nøyaktig en pris som ikke gir noe rent profit. Så det forunderlige med dette desentraliserte markedet, det er at punkt 1, ingen bedrifter føler at de har makt. Hvorfor det? Prisen er utenfor gitt. Ingen bedrifter tjener renprofitt. Hvorfor det? For hvis noen begynner å tjene renprofitt, så vil nykommerne etablere seg. Prisene presses ned. Og derved er det geniale, hvis alle forutsetningene er oppfylt, at her har vi et system hvor alle forbrukerne får tilgang til dette transportgodet til en pris som er så lav det er mulig å produsere det for. I et system hvor ingen produsenter har makt, ingen tjener penger, og til slutt hvor vi maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet. Så vi finner frem til den aller billigste måten å produsere på. Det er kostnadseffektivt. Så finner vi frem til akkurat den prisen som er så lav som det er mulig å produsere for. Og da vil alle brukerne gå ut og kjøpe akkurat på marginen til at den siste har en betalingsvillighet som er lik marginalkost. Så samfunnsøkonomisk effektivitet her, det er ikke mulig å produsere det billigere. Det er ikke mulig å tilføre det rimelige for brukerne. Og brukerne får akkurat det volumet som de ønsker seg på den billigste måten. Så volumet Q1 er riktig volum, og P1 er riktig pris. Neste figur viser også langsiktig likevekt.
For mens den forrige var da et system med korttidslikevekt, hvor det kunne være en pris P1, som kunne gi ren profitt, så er langtidslikevekt sånn at P stjerne, som blir til i et marked i likevekt på lang sikt, vil alltid være sånn at så mange vil etablere seg at renprofitten blir eliminert. Det betyr at pris må være lik langtidsmarginal kost, long run marginal cost, må være lik korttidsmarginal cost, og langtids gjennomsnittskost er da på det aller laveste, sånn at dere ser den røde kurven som er uformet. Der er det sånn at du produserer Q1 i det punktet hvor det ikke er mulig å produsere de snitt billigere. Så P stjerne i det sentraliserte markedet er da det som gir samfunnsøkonomisk effektivitet i et transportsystem som evner å desentralisere det desentraliserte markedet. Og får vi det til å funke, sant? Gitt at vi fikk det til å funke, og at alle forutsetningene er oppfylt, så er det bare sånn at da kan vi bare lukke øynene, så kan vi desentralisere til markedene. Så sier vi at ingen vil da komme til å tjene penger. De er likevel sånn at de kjører bånd i bøtta for å produsere, men de får akkurat bare dekket opp for normal avkastning på investeringene, men ingen blir søkkrike. Men legg merke til når vi går tilbake til den andre. Det kan godt være at i en fase på kort sikt så kommer Norwegian inn og tjener penger som det røde arealet. Men hvis markedet funker, så skal nyetablererne i enda større grad puste Norwegian i nakken, og da er det Ryanair og tilsvarende aktører, så puster den i nakken, så fjerner den med nyetableringer og aggressiv konkurranse det røde arealet. Da går vi over i langtidslikevekt, hvis den andre igjen, som da ender opp med den effektive markedsløsningen, hvor korttidsmarginal kost er lik langtidsmarginal kost, er lik gjennomsnittskostnadene, er lik markedspris, og da er vi i det som tilfredsstiller kriterier for effektivitet. Så er det selvfølgelig sånn, hvorfor er det ikke alltid sånn? For det er ikke alltid at det blir sånn. Og det vender vi tilbake til i neste time. For hvis alt hadde vært så herlig som dette, så hadde vi på en måte ikke stått over for noen reguleringsproblemer i transportsektoren. Og gudene skal vite at det har vi. Men det kommer til i neste time.